Det var en gang tre podcastvenner som dro til Dublin for å la seg friste. For selv om pokerrennen på City West det beste med Dublin for mange, så kan ikke alle spille poker hele tiden. Så hva finner man på da? Det ville vi I Pokerprat sjekke ut. Vi forresten Mattis, Roy og meg, Caroline. Vi hadde gjort noen undersøkelser I forkant og funnet noen severdigheter. Vi I Dublin. Hva det du skal gjøre for meg? Kan vi ikke bare gå bort til Oscar Wilde? Ja, vi har lagt en blant, så vi starter der. Det en blant. Vi har gjort research. Research? Hva det? Første stopp på turen vår var altså First Merrion Square og selveste Oscar Wildes hjem. Hvor på Oscar Wilde? Ja. Nå skal vi inn og... Nå skal vi... Da. Det ikke åpen? Har du ikke gjort research da? Typisk, vi ringte jo. Jo. Men hva neste folkeliste da? Museum, British ja, Museum. Da går vi inn. Det ikke British, var det der? Nei, Roy. British Museum alt for langt unna, men Nasjonalgalleriet, cirka 5 minutter fra Wildes hus, det skulle vi klare. Kunst og kultur, det vi her og høye kulturen. Slutt å tulle. Men da, kødde nå. Du må jo kvalitetssikre. Hva med Daniel? Nei, vi skal på kjøpsenter. Shopping! Høyre shopping! Research tydeligvis mangelvare om dagen, men noe som ikke det, kjøpesenteret. Det mange av dem I byen, og vi skulle til en av de aller fineste Power Court Center I en mektig gregoriansk bygning. Mens vi vandrer gjennom gatene, så vi også at om du ikke får gjort så veldig mye research I forkant, så det nok av fine ting å se på. Vi kom altså ikke så langt som til Power Court, men St. Stephen's Green Park holdt for Roy. Mattis og jeg ville heller sjekke ut den fine livemusikken utenfor. For dette skjer over hele byen, så har du ikke råd til å gå på konserter. Får du det gratis på gata hver eneste dag. Ok, folkens, jeg jo formeringsdyktig, så jeg har jo barn hjemme, så jeg må shoppe damer og unger. Mens Mattis forsvant inn I sin barndomssimmel, eller Disney-butikken I Grafton Street, så sjekket Roy og jeg om vi var på riktig vei. Og det virket som vi var. Etter å ha stillet den verste shoppingtørsten, så var det igjen museumstid, og nå skulle vi lære litt om blant annet U2, som var... som var lettere sagt enn gjort. Hei, Hoppa! Hva gjør vi nå? Ta en øl? Det fint her, da. Kan vi ta en øl? Kan vi gå og ta en øl? Vi går til øl. Kom. Det bedre I det. Vi går og tar tål. Yes, Mattis. Lurt. Med nyfunnen glede spankulerte vi dermed bort til No Name Bar I Fade Street. Roy mente at dette var et helt rått sted, og det viste seg at det hadde han rett I. For helt kanskje. Rimelig fornøyde etter barbesøket var vi klare for nye eventyr, og hadde egentlig tenkt oss til The George, som kaller seg Irlands mest ikoniske LHBT-bar. Men så, nederst I Dame Street, kom vi plutselig over en av de vakreste stemmene vi hadde hørt på en stund. Den kom fra Mulligan & Haynes, og vi var solgt. For et bra sted. Og musikk. Lørdager med Sad Badonnen på vokal anbefales på det sterkeste. Vi
glemte helt bort alt annet vi hadde planlagt, for det lite som slår live musikk og allsang I Dublin. Bortsett fra kanskje å bli Norgesmester I poker da. Men det et helt annet eventyr.